Tokmak, det er bra ball, og der Moos, og for en mulighet igjen for Godse. Men Lillevik der. Herlig ball. Det ikke Moos, det Pellegrino selvsagt. Gjør det lille rykket først og inn I boksen. Lillevik holder målet I Elitserien også. Lemper den inn. Det bra gjort! Åh, det bra gjort her Lillevik også. Og det så bra. Nå får en avslutning. En skuddfinte. Inn I boksen! Og får en redning av Lillevik! For en matchavgjørende redning! Var det det som reddet? Stabæk og plassen I Eliteserien. Bli Astvald. Og den sniker seg utenfor stolpen. Det begynner å nærme innlegg fra Sørmo, og den datt ned, og så det nesten mulig nummer to også. Da kan Tore Lange sette fart, spiller den tidlig mot Solum, og så Lillevik ute, det meget. Diserud skyter, det en meget god redning. Her får han bra treff, Diserud. Vi har snakket med luftskytsstrømmen. Kan straffe Kongsvinger der, men Lillevik leser den. Ønsker å sette I gang tidlig. Det fint tatt med, Stian Rask! Kan han avslutte? Og på utsiden. Får en mulighet de får der, strømmen. Mange gode fotballspillere. Her en av de, Mats Reginus, en banke til. Og det en flott sjanse dette. Får hjemmelaget som får ekstra arena I det nettopp har en skyt fra skrått hål. Uten å by på problemer for Kjellevold. Her kan Sandmæl få en stor mulighet. Kommer skuddet, og så det en god involvering av Kjellevold som nekter. Forskjerer hele veien. Til 16-meteren, avslutning fra Ulrik Saltnes. Og så inn igjen til Bjørshål, og der la han oss, og så det redning! Strålende keeperspill! Går da. Typisk huseklapp dette med sånn å gå inn, og det en strålende passning til Haram, som skyter helt ned I hjørnet. Ja, da viser huseklappet. Adrian Ovlien med nummer 4. Så blir de litt stresset der bak. Jobber bra der Ulrik Bergland, men det ebber ut I ingenting da. Tre minutter igjen til pause I Kongsvinger. Hjemmelaget 2-1 opp. Hovlien på nett. Ta med seg Kjellevold. Og rett opp I banen. Jago, og rett I ryggen på Runa Hove, men dommeren. Nu med. Det beste innlegget, men det går via en spiller rett til Veseli. Stor mulighet for Fredrikstad. Skytter rett på Simen Lillevik. Det dårlig innlegg av Nue først, men ja, det en god redning og god avslutning. Ja. Får ikke klarert det ordentlig der, Vennberg. Etter at Kongsvinger beit seg litt fast. Oi, oi, oi. En dia igjen. I keeper Lillevik. Ja, det en glimrende inngrepen av Lillevik der. Fin passning av nu, og en dia da kommer litt for langt for han, men Lillevik fantastisk ute og gjør en god redning. Har jo sagt at ambisjoner de har brutt og kan komme. Karlat spilles fram av Kapitsic. Ndiaye med sentralt. Det en god ball inn til Ndiaye. Der får han plutselig en mulighet av Jo Sondre Aas. Men via Simen Lillevik så snikte den seg. Utenfor til hjørnespark. Den første sjansen dukker opp. Det Skjellum som ikke får klarert. Fin stikker til Aas som kommer seg gjennom. Men avslutningen går vel via
Simen Lillevik som kommer ut og gjør det litt vanskelig for Jo Sondre Aas. Kampens andre store sjanse. På tribunen her I dag på grunn av karantene etter rødt kort mot Ulkisa. Fint gjort av Levanger, og det Aamodt som blir spilt frem av Jo Sondre Aas. Fin avslutning av Pål Aamodt, men Simen Lillevik der også. Og dermed... Så har Ødemarksbakken startet. Først på den. Den går I klippene til innbytter Simen Lillevik. Ja, må bare bruke Ja, det en god ball. Der får han en stor mulighet, Fjellberg. Og gjestene, men ikke aldri omsatt I en scoring. Her kan vi se. Ja, da blir det en brukbar mulighet for Ødemarksbakken, men Simen... Bosligan OI. Stabæk som har historisk sett et godt tak på Strømsgods hjemme på Nadderud. Vunnet.